skal få sukkertøy og du skal få lade. Hei alle matvenner. Matbloggen har tatt turen til alle deg. Det er litt sånn, det er litt halvkjøligt, så vi har plassert oss innendørs. Her er det mye live music og gode gang- og kunstutstillinger. Definitivt en favoritt bare dette. Akkurat nå er det ingen kunstutstilling, men det er noen fine ting å se på allikevel. Nei, jeg kan absolutt anbefale en tur her. Og her har de gode mat, altså. Velkommen til matbloggen. Vi har nå tatt oss en tur til et av våre stamsteder. En favorittbar-kafé, egentlig. Den heter Aludai. Og nå skal vi smake et par tapaser. Den her ser interessant ut. Det er vel serrano-skinke, er det ikke det, André? Jo, det er det. Ja. Her er det en sånn typisk gratistapa. Det var jo da små pølsebeder og den slags. Og så er det lagret ost. Lagret ost. Det skal vi smake på nå. Og så skal vi nyte en av husets spesialøl. Tapene er skåret i to og er nå klar til prøvesmaking. Jeg velger da å starte med den med ost. En velbalansert blanding av ristet brød, olivenolje, litt salt og vellagret ost. Så var det denne skinken da. Ja. Ikke noen overraskelse at den også var god. Det er jo helst god mat de har her på Aludai. Så anbefaler det. Jeg sitter og kikker på disse innholdsrike meny, og jeg lurer på om jeg rett og slett skal prøve meg på en Secreto Iberico. Jeg tror det, at jeg prøver meg på en Secreto Iberico. Det er godt det, og det er svært så lenge siden sist jeg har spist det. Ingen spanjoler kan spise middag uten brød, så det er standard tilbehør. Godt tilbehør. Hva heter den retten du bestilte da, André? Grisekjake. Grisekjake? Det så jo veldig interessant ut. Grisekjake, ja. Og ifølge Arel er dette en halv porsjon. Det tror jeg ikke på det hele. Sånn, ja, altså jeg bestilte en halv porsjon til andre, så det skal være en halv porsjon. Bare vent til regningen kommer da. Jeg bestilte en halv porsjon. Jeg sier bare vent til regningen kommer fra det. Selv så skal jeg ha en Secreto Iberico. Secreto, det er altså grisekjøtt. Og det er skåret ifra akkurat der som skinken slutter. Og det går over til å bli gris, om man kan si det sånn. Så det er veldig spesielt. Årsaken til at det heter Secreto, det er at slakteren i mange år holdt dette her helt for seg selv. Fortalte ingenting om det lekkert stykket.
Så rett og slett skar det av, holdt det til seg selv og familien, men så lagt det ut. Folk ble klar over Secreto Iberico, og nå er det en veldig vanlig rett i Spania. Det er for øvrig også samme kjøttet, samme stykke av grisen som blir brukt til å sette Corro Nudo. Da kunne vi nesten spilt Sterk Naken og Biltyvene når vi snakket om... Det var godt. Det var godt, sier Endre. Du bestiller bare prater og prater det. Ja, ja, ja. Men jeg sier at det var godt. Men hvorfor skulle ikke det være godt? Det er jo... Nei, det var ikke det jeg sa. Jeg sa at det var godt, sa jeg. Ja, hva var det du sa det var igjen en gang til? Godt. Bien. Ja. Godt. Men det var altså... Navnet på retten, takk. Grisekjake. Grisekjake? Dette er kjake. Kjake, ja. Kjake med skum. Ja, ja, ja. Ja, men... Carradillo heter det på spansk, tror jeg. Det skal vi smake en dag, men nå skal jeg ha Secreto Iberico. Men jeg fikk et stykke av denne grisekjaken av Endre. Så før jeg smaker Secretoen, så skal jeg smake den. Men mører i kjøtt har jeg aldri smakt. Ja, det er som det faller av kjaken. Ja, det var fantastisk godt. Men det har jeg alltid syntes om Secreto også. Så nå blir det spennende å se hva jeg... Nå synes som en direkte sammenligning. Secreto er jo mye mer vanlig i Spania, for å si det sånn. Det er jo... Det er ikke akkurat nasjonalrett, det er jo paella på en måte å si, men... Secreto er vel kanskje mer å spise enn paella, tross alt. Jo da, Secretoen leverer, men det gjorde også den resten det endre. Det var helt utrolig godt, begge deler. Se her. Kanskje på bladene, ja, på siden her da. På siden her, ja. Vrid den rundt, sånn at det er vekk for maskinen over. Ja, ja, her ser, se her. Nå kommer det en bete med en hel kjake. En hel kjake. Vet endre, den er så småspist, altså. Tusen takk, Endre. Vær så god. Nå blir det fest, både kjake og... Indrefilet. Ja, altså, det hemmelige snittet, vet du. Ja, det var ikke så mye, det var sekret. Ja, Secreto, det er det hemmelige snittet som ligger mellom skinken og grisen. Nei, da vet du hvor det virkelig ligger, da. Jeg skal ikke si det. Det er ikke sikkert der du sier. Endre hadde jeg lyst til å lage en vitser i matbloggen, men... kan bare anbefale begge deler. Grisekjake. Og nå har jeg både grisekjake og Secreto Iberico. Wow. Alle dere er plassen for god mat. Anbefales. Anbefales. Grisen står og hyler i den stille kveld. Den skal ikke slaktast, men hyler likevel. Fire og tjue kråker sit på ei madrass. Ennå ei vil sikke, men det er ikke plass. Og månen står og lyser, rund og feit og hvit. Og reven kjem fra skogen og lusker hit og dit. Fisk
skanna i havet, søv og drømmer satt. Nakken ned i kjernen har en gandri matt. Mor og far har lagt seg, jeg er vaken, jeg. Nå klatrer jeg ut glaset, så springer jeg bort til deg. Og mens grisen står og hyler, og månen lyser kvit, sier du og jeg på taket og ler og prater skit. Ja, mens grisen står og hyler, og månen lyser kvit, sier du og jeg på taket og ler og prater skit. Ja, du og jeg på taket, falt rilt ur ei, falt rilt ur ei, falt rilt ur ei, falt rilt ur ei, sei da ua da, falt rilt ur ei, sei dei da du da da. Mens grisen står og if you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett?